Har du sendt en aubergine og donut emoji til faren til Tilde? Det betyr at du vil sexe med han. Hæ? Livet er komplisert nok som det er. Derfor har vi i Sparebank 1 gjort hverdagsøkonomien enklere. Nå får du full oversikt over hvor mye du bør spare til pensjon i mobilbanken.